Ja, og så vil jeg legge til liksom det som jeg sier rundt det på en måte. Litt sånn flåsete å ha suksess eller det å lykkes, for det handler igjen om ikke om den medaljen eller de pengene, men det handler om å ha eierskap til hvor du vil, hva du gjør, og så begynne å gjøre det. Og det kan være å være en god mor, det kan være å være en god sønn, det kan være å studere der og der, eller å spise sunt, eller det kan være hva som helst, men du må Å bli eie den det. beste pizzakjøreren i Kantemansisk. Men For Øystein, eksempel. der er kanskje et spørsmål som jeg vet ikke om du kan svare, men hva er det du har gjort da for å ikke sammenligne deg med toppen på veien opp? For det er så mange som gjør det. Altså, de ser en flott dame, tynn, struttepupper, whatever, har lyst til å bli som henne når de er 10 år, ikke sant? Og så vil du aldri nå det hårete målet. Hva er det som har gjort at du ikke har sammenligna deg, da? Nei, men jeg har sammenligna meg masse. Men jeg har sammenligna meg, og så har jeg på en måte brytet det ned til hva er det jeg må gjøre for å komme dit. Og så har jeg forventa at det kommer til å ta tid, og så har jeg gjort det, og så har jeg tatt, på en måte, tatt de små stegene. Men når jeg var i 2010, så var jeg i stand til å vinne olympisk gull aleine. Men etter det så ble jeg mer opptatt av å beskytte det jeg hadde, enn å fortsette å dyrke det og prøve å bli bedre. Fortsette å være nysgjerrig, fortsette å drive med utvikling. Jeg gikk fra å drive med utvikling og kvalifisere meg til OL og være i stand til å vinne OL-gull, til å drive med tilpasninger av andres utvikling. Som gjorde at mine resultater begynte å dale. Og da begynte jeg å sammenligne meg mer og mer og mer, uten å gjøre det som skulle til for å komme dit. Men bare sammenligne med å prøve å tilpasse meg det de holdt på med. Etterligne alle andre og gjøre det som ble forventa av meg, istedenfor det som var best for meg. Og det er jo to helt forskjellige ting i forhold til å drive med utvikling. Og det kan jeg si, liksom, forskjellen på å drive med utvikling og på å drive med endring. Det å drive med utvikling, det er en kontinuerlig prosess som skjer hver dag, hvor du kan ta små skritt. Og det går selvfølgelig ikke liksom sånn, men det er noe opp og ned, og du lærer hele tiden. Og du på en måte, du føler at kanskje du står og stamper, mens det å drive med endring, det å drive med tilpasninger, det er ting som kommer utenfra. Endringer kommer brått. De føles alltid litt sånn uvelkomne, for du får ikke styrt dem, men du må bare tilpasse deg. Og grunnen til at jeg kanskje har blitt mer bevisst, er at jeg har vært i begge leirer. Og jeg har vært ut og inn av det også. Altså fram til 2010, innmari god på å drive med utvikling. Fra 2010 til 2014 drev kun med tilpasninger, var sliten, var opptatt med å være opptatt og gjorde det som ble forventa av meg, istedenfor det var best for meg. Og så datt jeg ut av lag i 2014. Helt fortjent. Ikke uflaks, ikke noe annet enn at det var resultatet av at jeg hadde i 4 år bare tilpassa meg andres utvikling. Og til slutt så kom det nok folk som hadde gått forbi meg. Og da står jeg der helt naken og på bar bakke tilbake. Altså, enten så må jeg finne meg noe annet å gjøre, eller så må jeg brette opp de berømte ermene, finne ut hva jeg skal oppnå, hvordan jeg skal gjøre det, og så begynne å gjøre det. Og vips, så var jeg tilbake inn i manesjen. Så på en måte. Det der var utrolig stilig sagt. Jeg Ja, vet du hva? digger Det der, det der er et eget, det der er et segment som må klippes ut, Katrine. Akkurat den der greia der, det må tas ut som en egen liten video. Jeg digger det når folk eier det som har skjedd, akkurat som du sa der, at 'dette var min egen greie', 'dette var ikke noen andre'. Altså, det er noen folk som bruker mange, mange år for å komme til den. Det var veldig stilig sagt.